Ballen stille spørsmålet om de nå har satt farten alt for lav. Det virker jo ikke sånn, 91,8 km i timen, eller om det en bakvind som da trykker hoppene ned over kulen. Det var det i går i perioder, 87 meter på G. Men de altså ikke garantert at de får noe bedre forhold her utover dagen. Det var eventyrlig forhold under trening her i går, men i perioder var det også denne bakvinden. Alexander Poynten fra Østerrike får 56,1 poeng G. Var det med 23 her i fjor, da landsmann Goldberger vant foran Kasai. Og så et veldig, veldig stygt fall. Men går det bra for østerrikeren? Ja, jeg tror det var ganske bra, Jon. Det virket som han kom seg relativt bra fra den ferden, Alexander Poynter fra Natters. Ja, bevegelsen begynner jo alt for tidlig for østerrikeren. 61 meter landet han på. Og så er det jo ikke gunstig å lande på kuren. Man skal jo gjerne lande der man har et stykke da. Så holder han i for der, og så er det ingen av skiene som hopper av. Virker altså som det er relativt bra. Faller altså rett ned der på vel 95 km i timen, tar bakken med den hastigheten. Så sier speaker at skylda må legges på hopperen, for det var praktisk talt ingen vind da Alexander Poynter nå hoppet med startnummer 6 i den omgangen, som altså har 50 deltagere. Og neste mann på toppen er Francisek Jež fra Tjekkia, som vant her for en del år siden. Ja, for 4 år siden, da han hadde sitt gjennombrudd. Slår kontra, og så får han skiene ut. Så kan man spørre hvordan dette går, for nå blir han gledet ut av stadion her i Bischofshofen. Og Alexander Poynter kan nok neppe være med i rennet i Morav på søndag, neste verdenscuprenn, hvor 6 nordmenn skal delta. Håkon Jonsen og Helge Brenneryn, som ikke er kvalifisert i dag, reiser hjem. Og der vil heller ikke Jens Weisflog merkelig nok delta. Nei, østtyskerne, eller de tidligere østtyskerne, har jo en tradisjon at de gjør spesielle ting, trener litt spesielt like før store begivenheter. Altså, jeg snakker da om olympiske vinterleker, og har valgt da ikke å være med. Andreas Bekk, start nummer 1, leder. 82,4 poeng, 103 meter. Det er den eneste poengsummen jeg stoler på. Vi har fått veldig mye rare poengsummer her, fra 7,5 og oppover, men det tror jeg endte på, som svensken sa en gang for mange år siden. Ja, og Jež venter vi da på, start nummer 7. Var ikke engang med i konkurransen i Innsbruck. Jež ble da ikke kvalifisert. Vi gjentar altså at nytt av året er kvalifiseringsomgangen som er lagt inn dagen før. Det kan jo være at juryen nå prater sammen om ståa. Skal man bryte av her og gi bedre fart, så må det jo gjøres nå. Men det er store utslag på lengdene her i denne bakken, så de velger å fortsette. Ja, vi får i hvert fall hopp godt over 90 meter på den tidligere tjekkiske storhopper. Og lengden på Jež, 94 meter fikk han. Og stilkarakterene skal jeg ta med på de mest interessante. Her er det foreløpig 3x18, og så blir det 2x18,5 i tillegg. Han får 67,7 poeng. Steffen Siebert fra Oberwiesenthal i Tyskland var faktisk nummer 13 i rennet i Oberstdorf. Etter det så har det gått dårligere og dårligere. Stående bak på forsiktig klarer ikke denne lille ventingen, og så
komme seg over kuren og langt nedover i bakken. For går det nedover i bakken, så har vi treningen vist at man kommer langt. 81 meter fikk Sievert. Og publikum begynner å pipe litt, dere hører kanskje det. Og det gjelder da disse svake lengdene. Og får 39,3 poeng. Og Skopien kommer fra Sakopane, den eneste polak som med i dagens renn. Og etter han skal vi ha Hans-Jørg Jekkele fra Tyskland. Og mer vind er det, og det vel å anta da at den vinden kommer inn ugunstig for hopperne. Det har ikke vært ting som har tydet til nå på at vinden har kommet forfra og båret hopperne nedover. Wojciech Skupien darf es immer noch oben als Polen, zieht sich also ein bisschen, aber es ist immer eine Freiluftveranstaltung und da muss man auf die Verhältnisse, auf die Witterungsverhältnisse Rücksicht nehmen. Wir haben also, wie wir auch sagen, fehlen 6 Mal mehr, dann ist es schon gegangen. Auf die Stimmung, tue ich mich ein bisschen schwer. Og det har jo blitt et veldig flott skistadion her i Bischofshofen etter ombyggingen i 91. Det var jo ombygging i 62, i 82 og så i 91. Og nå er denne bakken her aktuell som VM-bakke i 99 hvis Ramshaug får VM i nordiske grener 2 år etter Trondheim. Den heter jo egentlig Paul Alser-Leitner-Schanze etter en østerriksk hopper som dessverre ble drept her i 1951 etter et hopp på 80 meter. Ble jo åpnet i 47 for skikkelig hopping, og som det måtte være så var det Sepp Radl som satte den første bakkerekorden og vant og fikk notert 84 meter. Sepp Radl som vant det første renne i hoppuka, eller sammenlagsseier i hoppuka, med en av de knappeste differanser noensinne. Han slo Halvor Næss fra Trysilgutten med 1,1 poeng på 4 renn. Det var altså så langt tilbake som i 53. Ja da, her får man store problemer med for juryen, for nå fikk vi topp nesten ned mot K-punktet på Skopien som hadde 103 meter i prøveomgangen. 113 meter på Skopien og en soleklar ledelse på polakken. Og så skal vi da etter hvert få stilkarakterer hvis anleggene fungerer i 1994. Det gjør de ikke. Vi får ingen stilkarakterer. Og skandale skal jeg vel ikke si, men her kommer Jekyll, og da skal vi topp mot 120. 102,4 poeng for Skopien. Og det opp mot 120 meter på Jekyll. Og da vet juryen at han hadde 123 meter i prøvehoppet i dag, og han hadde over 120 i går. Så det skulle ikke være noen grunn til å gjøre det med farten. 118 meter på denne tyskeren, 22-åringen fra Schönwald. Han var nummer 44 i det første rennet, 35 i Garmisch-Partenkirchen, og kom ikke med i rennet i Innsbruck i Jekyll. Har enda ikke fått noen stilkarakterer i Jekyll? Nei, vi skulle jo gjerne gitt det for alle dere som opptatt av det hjemme, men det skjer altså ikke i Bischofshofen. 112,4 poeng har han fått. Saito fra Japan, fort i flytestilling, men ikke så langt på Saito. Men japanerne har jo 4 andre hoppere her i dag, som har stått frem som den store favoritten i lagmesterskapet på Lillehammer. 100,5 meter fikk Saito. Nærmer oss nordmennene. Men hoppsport er fortsatt også med stilkarakterer, mine venner. Ingen vinn akkurat nå. Ingen vinn. Mikael Martinsson venter vi på. Hadde 69 meter i prøvehopp i dag. Et totalt mislykket hopp. 79,9 poeng for Saito. Det fjerdeplass. Dette var jo bedre av Martinsson. Det var nede i underrennet. Ikke så langt nedenfor P, altså 90 meter.
Vi får holde dere orientert med lengder og poengsummer i den grad vi får det her. 92 meter på Martinsson. For vi får altså ingen stilkarakterer i året 1994. Så får vi håpe etter hvert at vi kommer, for nå nærmer vi oss nordmennene, men Medzlik som falt sykt i prøveomgangen kommer her med nummer 13 først. 59,6 poeng og sjetteplass så langt på Mikael Martinsson. Litt skjev er han igjen, men det er et relativt tilfredsstillende hopp. Han var altså nummer 25 i Garmisch, det er det beste han har gjort i årets hoppuke. Vil vel ikke klare en slik plassering i dag, han kjemper om å komme med i finaleomgangen. 95,5 meter, det tror jeg skal bli tøft. Og så får vi med Geir Atle Vøyen fra Trøgstad for første gang da. Går inn på femteplass med 68,4 poeng, Vøyen. Ja, Vøyen kommer nå, Jon. Unnskyld. Og Vøyen, han har en åttendeplass tidligere denne sesongen, og skulle være god for hopp over 100 meter. Ikke helt fornøyd med hoppet på 100 i dag. Hadde et godt et på 113,5 i går. Kommer fort i flytestilling. Ja, det er i underkant av 105 meter, vil jeg tro, på Geir Atle Vøyen, og da kan han være med og kjempe om å komme med i finaleomgangen. Vøyen på 104 meter. Og nå får han faktisk 17 av en dommer, franskmannen Gilbert Poirot. Og han får 18 og 17,5, og 19 får han av østerrikeren Reiter. Går inn på tredjeplass med 84,7 poeng. Og så denne meget løfterike 16-åringen da, Tommy Ingebrigtsen, som hadde dette fantastiske hoppet i går på 121,5 meter. Og så venter han. Og så er han bra med nedover, ikke så god som i går, men langt, langt bedre enn han har vist tidligere i denne hoppuka i konkurranse og lengden. 106 meter for Ingebrigtsen. 90,8 kilometer i timen har han. Det ser dere der. Og vi får to stilkarakterer i hvert fall. 17,5 og 18. Og hva med de andre? Hva med de tre andre? De tre andre dommerne gir ingen stilkarakterer på Tom Ingebrigtsen. Vi får allikevel 87,8 poeng, og det er tredjeplass. Werner Heim fra Østerrike. 16. mann i Oberstdorf. Det fremste han har gjort i hoppuka ligger på 13. plass etter 3 renn. Nei. Var noe uregelmessig der fra hoppkanten utover, prøvde å ta det inn igjen, men da er det jo allerede gjort. Tog er godt når man ikke får det til på hoppet. Får 89 meter Werner Heim. Og Werner Heim var jo helt oppe på femteplass her for 4 år siden, og kommer ikke til noen finaleomgang. Og så svensken Staffan Tellberg, som ikke var med i blant de 50 som fikk hoppe det første renn i Oberstdorf. Går utrolig sent med å få stilkarakterer og poengsummer. 60,2 poeng foran. Og det er nede på 9. plass. Tellberg hadde sin store hoppukesesong i 88. Da ble han nummer 6 totalt. Det begynte jo bra i de 2 første bakkene, og så var kurven nedadgående for svensken. En liten vipp på skiene og faller ned på kulen. Det blir ingen finaleomgang for Staffan Tellberg fra Bollnes. 80 meter. Vi har neste nordmann, nummer 19, Øyvind Berg. Men før ham skal vi ha verdensmesteren fra Storbakken i Val di Fiemme, Petek fra Slovenien, og
Litt bevegelse er det her. 40 og et halvt poeng og 13. plass på Tellberg. Petek Mejan altså. Han var nummer 37 i Innsbruck da han kom inn i årets hoppuke. Jekkele leder da fra Tyskland, 118 meter, 112,4 poeng. Foran Skopien Polen, 113 meter, 102,4 poeng. Og Ingebretsen Norge, 106 meter, 87,8 poeng. Bøyen på fjerdeplass med 104 meter og 84,7 poeng. Forsiktig er han etter skaden sin. Men det er for kort, som spikere sier, for en tidligere verdensmester. Og 97,5 meter på sloveneren. Og nå venter vi på Øyvind Berg da. Og vi har fått tre stillkarakterer på Petek på 18. Vi mangler en stillkarakter på Petek. Får 74 poeng jevnt og 7. plass. Og Øyvind Berg, som vi sa, hadde 95,5 meter i prøveomgangen. Han var nummer 13 her for to år siden. Og da var det han beste nordmann i avslutningsrennet den sesongen. Ja, det er helt mislykket dessverre på Øyvind Berg. Fungerte ikke fra hoppkanten og ut, og det blir tribuneplass for Øyvind Berg fra Høland i dag. Han får bare 77 meter. Slår av 16,5 meter. For ikke si 17,5 meter fra prøveomgangen. Nummer 20 er Martin Svagerko fra Slovakia. Øyvind Berg får stilkarakterer hos de tre vi får opplyst fra 15,5 til 16,5. 29,6 poeng og helt nede på 16. plass. Martin Svagerko, 26. mann i Innsbruck. Altså, trenere er jo ganske viktige her i dag da. De står der på tredje tribunen og gir signalene når de synes det er best for hopperne å komme. Store utslag er det her altså da. Store lengdeforskjeller på de beste, Jekkele og de som hoppet nå. Men vi skal jo enn så lenge være meget fornøyd med både Ingebrigtsens og Vøyens hopp. Svagerko får 90 meter. Start nummer 21 er Werner Rathmeier fra Østerrike. Svagerko 55,5 poeng og 14. plass. Var nummer 7 i Bergisel Rathmeier. Her i denne bakken så har han en 9. plass fra den store 92-sesongen sin, da han også ble nummer 3 sammenlagt i denne prestisjefulle hoppkonkurransen i Tyskland og Østerrike. Kommer fra et sted som heter Eferding, like ved Linz her i Østerrike. Litt uvant sted å komme fra som skihopper. Ja, de er jo fra Tirol de fleste, så er det noen fra Frilach da. Over 90 meter, men så har vi vår intervjuer, Halvor Lea, selvfølgelig på plass. Og han er ikke her bare for å more seg, han skal også jobbe litt og har vært ute og snakket med Vøyen og Ingebrigtsen. De er godt fornøyde, de synes vinden virker grei, og det ga brukbar oppdrift for de to. 94 meter på Rathmeier, 68,2 poeng, og det er 9. plass. Og Øyvind Berg er real, han skylder ikke på forholdene, han skylder bare på seg selv. Og her har vi da Gigi Parma, som faktisk er 31 år i morgen, denne tidligere verdensmesteren. Ja, 7. januar er en fin dag å feire bursdag på. Ja, sier det Ole Kristian Furuseth og andre kjenner. Og Parma
Ja, opp mot 100 meter. Husker 106 meter på Ingebrigtsen og 104 meter på Vøyen. 100 meter. Og jeg skulle så gjerne ha indikert litt om stilkarakterer. Nå får jeg faktisk 5 stilkarakterer, 4 på 16,5 og 1 på 17. 73,5 poeng og 8. plass. Da får vi gratulere arrangørene. Så Johan Rasmussen da fra Sverige. Han ligger på 26. plass i sammendraget. Begynte med en 25. plass i Oberstdorf. Etter det så har det stadig vekk gått nedover for svensken. Neste nordmann er altså startnummer 39, Roar Jøkelsøy fra Trønderop, eller fra Orkdal. Og de som har sett rennene hjemme, og de som er veldig interessert i hoppsport, de har kjørt rennene om og om igjen. Og det dreier seg da om en del dommere, og de mener Jøkelsøy er den som er mest bortdømt i denne hoppuka. De kunne ikke forstå hva det ble trukket for i Oberstdorf da han fikk 18. De kunne ikke forstå hvorfor ikke 20-tallet blir vist på Jøkelsøy når vi har reglene, vel å merke. Dette har vi fått tilbakemelding på fra Norge. Men dette var altså Johan Rasmussen fra Friska Viljord i Ørnsjøsvik. Han fikk 98 meter. Jeg synes jeg måtte nevne dette med Roar Jøkelsøy. Og han får en poengsum, Jon. På 74,9 poeng, og det 7. plass. Og så får vi også fram her at dommer E, som østerrikeren Alois Reiter, ga 19 på Johan Rasmussen. Så det nevnt. Tidligere vinner jo Vettori i 86, i 87. Og nå kommer han neppe med til finalomgangen. Opp rundt 90 meter var jo han som slo Vegard Oppås i 87 her. En dramatisk avslutning av hoppuka som endte med bare én omgang. Og Oppås ble slått med ca. 7 poeng av Vettori. To ganger har han vunnet hoppuka. Nå får han i lengde 91,5 meter. Nå jo Vettori forhåndskvalifisert til OL, ettersom han titelforsvarer. I liten bakke, 63,7 poeng og 13. plass. Den svenske dommer Kinstedt, som har vært med på alle rennene og dømt her nede, han gir 19 han for Vettori, ellers er det 18,5. Og så Ari-Pekka Nikola, finnen, som ble nummer 2 her i 89 og nummer 3 i 91. Og som bestandig avslutter bra i hoppuka. Ja, nydelig avslutning på finnen. Han har jo 2 seire i Innsbruck, som bygger under dette jeg sier med avslutteren Nikola. Han var jo mye bedre relativt sett med klassisk stil. Nå får han lengde, Jon. Han får 101,5 meter. Og vi er halvveis i denne første omgangen, og vi har til nå en hyggelig norsk innsats så langt. 81,7 poeng og 6. plass. Så vi altså venter på tjekkeren Ladislav Duos. Og igjen har vi fått se 19-tallet, og det var igjen svensken som ga det. Ja, det et hopp som vil føre den tjekkiske hopperen langt opp på lista, og som vil gi han en plass i finalomgangen. Tommy Ingebrigtsen altså, så vidt jeg kan se på dine papirer, Ron, på 3. plass. Det han, ja. Nå disse karakterene blitt, eller poengsummene blitt noe korrigerte, men det får vi komme tilbake til. 106 meter på Duos. Og det vi har fått av stilkarakterer kan vi lese opp. Det 18,5. Hvor langt Lois kommer, unnskyld? 89,8 poeng og 3. plass. Var nummer 21 i første rennet, begynte også best Langlois, ute og styrer. Og kommer rundt 100 meter, amerikaneren. USA vant jo rennet i avslutningen her i 89, da Holland seiret i Bischofshofen. Det betød altså at Loas gikk forbi våre to inn på 3. plass etter Jekyllet og Skop igjen. Og lengden på Langlois, den skal vi da etter hvert få. 100,5 meter. 75,9 poeng og 9. plass. Og så tidligere hoppukevinner Dieter Thoma, som var nummer 7 i Oberstdorf, ligger på 9. plass i år i sammendraget før dette avslutningsrennet.
Står litt bakpå, flapper under ski, og så får han allikevel en veldig fin lengde, og to tyskere i debben. Gikk veldig langt for Thomas. Jekle leder altså med 118 meter. Og lengden til Thomas, jeg tror det faktisk var en meter lenger. Kunne det være det? 114,5 foran. Det var det ikke. Og stilkarakterene for dette oppe til Thomas. Vanligvis blir han en del trukket. Han har fått opp et en karakter allerede. Den lyder på 18,5. 105,6 poeng og inn på andre plass. To tyskere i teten. Og en ny tysker venter vi på. Thomas var bare nummer 24 i denne bakken i fjor. Nå er han på andre plass, og Dufner kommer. Dufner som normalt avslutter bra her. Han har to sjuende plasser her de to siste årene. Står litt, men så gjør han hoppet herfra. Og han gjør det bra uten telemarknedslag. Da kan han altså ikke få mer enn 18 i stilkarakter hvis de dommerne oppe i tårene følger reglene. 112 meter på Dufner. Og de har igjen sitt beste kort, Jens Weisslog. meter. Skop igjen på tredjeplass har 113 meter. 102,4 poeng. Skal vi se hva da Dufner får. 103,6 og inn på tredjeplass. Sladnik var 13. mann i Innsbruck. Og avslutter bra også han her i denne bakken. Og hadde jo et meget godt prøve opp i Innsbruck. Hvor han ble nummer 13, som jeg vel sa til slutt. 114,5 meter. Og han har allerede fått opp 19,5, 19, 18,5, 19 og 18. Inn på andre plass med 106,6 poeng. Jari Soininen fra Finland. 17. mann i Garmisch er det beste han har gjort her nede. 17. plassen der. Klarer han å forsvare den i dag, og det er et bra hopp også av finnen. meter, jo. Han var ikke i finaleomgangen i fjor, da endte han på 43. plass. Han får 19 av den svenske dommer. Han er høy hele tiden, Åke Kinstedt. Bornegaker på vei ut på hoppet. Går inn på sjetteplass, 101,7. Ikke så langt hopp på Bornegaker, som var nummer 5 her i hans store år, 91. Og lengden for østerrikeren, 107,5 meter. Går inn på sjuende da med 92,5 poeng. Start nummer 33 er Didier Mollard fra Frankrike. Gjorde en fantastisk innsats her i fjor, da han var nummer 3 etter Goldberger og Kaffay. Bred er han, ploger ikke så mye og vinner ikke så mye på å bli stående uten å sprike med skien i dag. Ja, Ingebrigtsen og Vøyen er på en henholdsvis 8. og 9. plass på en skjerm her, mens jeg har de på en 9. og 10. Men poenget er at de er med i finaleomgangen, Jon. 99 meter fikk Molar. 77,2 poeng og 14. plass. Janne Veitinen nummer 10 i sammendrag etter 3 renn. 11. plass både i første renn i Oberstdorf og i Innsbruck. Ja, i og med at Avnen falt i Garmisch, så står jo Veitinen fram som den beste finnen. Litt blaffing på skiene har han, og Veitinen til han å være.
faller ned langt opp i bakken. Hadde jo hele 114 meter vet den i går i kvalifiseringen. 98 meter bare på finnen. Ja, det er som det sies her, det er 20 meter bak det lengste hoppet til Jekyll. 17. plass bare med 74,4 poeng. Men da han med i finalomgangen, det ingen tvil om. Silva Freiholt fra Schweiz skotter ned på tribunen, hvor han vel etter hvert ser sin trener Josef Samek, en tidligere tjekkoslovakisk hopper, som vant uværsrennet i Garmisch for øvrig i 79. Jekle leder altså med 118 meter foran Kladnik, Slovenia, Toma, Tyskland, Dofner, Tyskland, Skopien, Polen, mens Ingebretsen ligger på 9. plass og Vøyen på 10. med henholdsvis 87,8 og 84,7 poeng. Står veldig bakpå, så runder han fint og får relativt mye ut av et hopp som så ut å være mislykket over kuren. Men det er altså å være tålmodig på hoppet, ikke for ivrig, satse for tidlig, og være tålmodig også over kuren, og få til denne rundingen og dra meter. For 101,5 meter. Og 3x18 som tellende, inn på 13. plass med 80,7 poeng. Og så 15-åringen fra Frankrike, som jo gjorde en fantastisk konkurranse i Garmisch og ble nummer 10. Trenertribun, vi ser nordmennene der, og vi får Desym. Desym og Freiholtz deler jo 15.-plassen i verdenscupen før dagens renn. Den tar mye på, den er tøff, ikke minst rent psykisk denne hoppuka, og det har Desym fått erfare etter hvert. Og Desym som kommer fra Courchevel får 102 meter. Etter at dommerne varierer fra 19 etter 17,5. 81,1 poeng og 13. plass. Heinz Kotin er 23 år neste lørdag, han hadde 113,5 meter i prøveomgangen i dag, ligger på 7. plass i sammendraget. Stadig stigning i årets hoppuke. Var 6. mann i Innsbruck, hvor han hoppet så bra i første omgang, som dere husker. Ser det beste altså, Jekle, Kladnik, Thomas, Gopien, Soninen og Soininen og Dofner. Runder fint Kotin, og det bærer langt på østerrikeren. Men er det langt nok til å gå forbi Jekyll? Jekyll 118 meter. Får bestandig bra fart Kotin, 92,7 kilometer. 112 meter. Og han har allerede 2,19,5. Svensken gir 19,5, det gjør også franskmannen, en tidligere hopper på RO. 104,1 poeng og fjerdeplass. Her er Sigmund, og bak der oppe venter jo Roar Jøkelsøy. Jekle leder altså fortsatt med 118 meter, 108,4 poeng foran Kladnik, Slovenia, Toma, Tyskland. Nå titter faktisk sola fram her, og det kan jo bety at vi muligens kan få noe oppdrift der. 102,5 meter. Og får helt opp i 19 av to dommere faktisk, Sigmund. Og Roar Jøkelsøy er vi spent på nå. Han har ikke fått det til under trening. 70 meter i trening tidligere i formiddag. 66 poeng og 26. plass. 10. mann Jøkelsøy i Innsbruck, en fremragende prestasjon.
Ja, så gjør han igjen et veldig bra hopp I konkurransen I Økelsøy. Det imponerende av Økelsøy dette, når vi ser hva han får til på trening. Ligger altså på 12. Plass I verdenscupen, 11. Plass I hoppuka før konkurransen I dag. Og han får to ganger 19,5, 18,5, 19 og 18,5. 109,5 meter. Går inn på 8. Plass med 98,1 poeng. Fint gjennomført igjen av Jøkelsøy. Jan Ahonen blir stadig bedre etter kneskaden han fikk I Garmisch. Og her det fin flyt på Ahonen. 108,5 I prøveomgangen I dag på Finnen. En halv meter bak Jøkelsøy. 109 meter altså. 97,2 poeng og 9. Plass. Så kan vi se om vi kan få noen stilkarakterer på Ahonen. Han går... Han går altså inn bak nordmannen. Tjekkon har hoppet godt under trening. Italieneren som ligger på 5. Plass I hoppuka. Krysser skiene bak, men lengde for Tjekkon. Ja, lengst altså Jekyll fortsatt da med 118 meter. Kladnik 114,5, Toma 114. 115,5 meter. Skal vi se om han blir trukket nå for uregelmessigheter I svevet. Han nede på 18, men så gir to dommere 19. Inn på annen plass med 107,9 poeng. Og det var vel ikke godt nok I telemarknedslag til å få 19 der med feil han hadde også I svevet. Var nummer 14 her for 5 år siden. Og nå han I ferd med å gjøre sin beste prestasjon også I Bischofshofen. Tjekkon. Og så skal vi begynne å ta imot de sterke japanerne. Og først verdensmesteren fra Falun, Harada, som ligger på 8. Plass I årets hoppuke. 9. Plass både I Garmisch og I Innsbruck. Og så det totalt mitt. Men japanerne har altså igjen... De har igjen 3 sterke her da. Harada kommer ikke til, til finaleomgangen, og da faller han langt ned på sammenlagtlista. 60 meter bare på japaneren. Litt mer bevegelse har vi indikert at det Litt mer bevegelse rundt, rundt hoppet. Kasai. Bakkerekord I fjor med 127,5 meter. Bredesen hadde 130,5 på trening. 121 meter I prøveomgangen I dag. Jeg nevnte vel ikke at han ligger på 6. Plass I sammendraget. Stadig stigning for Kasai I årets hoppuke. Og så I denne karakteristiske flyttestillingen, og det går over 120, og vi får en ny mann I teten. Dette som noe bortimot en favorittbakke for Kasai. Satt altså bakkerekord I fjor da med 127,5 meter. Hastigheten var langt dårligere enn Putin for eksempel på hoppet. 121,5 var det Spikers sa. Og så ser vi at han fort mellom skiene med overkroppen igjen, sånn som vi kjente ham fra I fjor. Og så setter han et herlig... Kanskje litt brett nedslag, Kasai. Og vi skulle så gjerne ha stilkarakterer. Det får vi ikke. Og han får 121,5 meter I hvert fall. Og vi venter på Lasse Ottesen, som hadde 116,5 meter I prøveomgangen I dag. Og så skal Lasse gjøre det herfra. Og det gjør han! Det gjør han! Over 120 meter, tror jeg, for Lasse Ottesen. Dette skulle jo være en fin bakke slik Lasse hopper litt nølen over puren, og så drar han nedover I unnarene, Lasse. 117 meter foran. En halv meter bak Jekyll, altså, som ligger så godt an. Og Lasse
får faktisk 19,5. 19,5 og 18,5. 111,1 poeng å inn på annen plass. Jeg setter et lite spørsmålstegn ved poengsummen til Kasai, som vi fikk opp i etter 100,7. Jeg tror det må være mer, men ok. Ja, det må være mye mer. Det får vi ta. Ingenting fungerer av tavler, av stilkarakterer, og vi tar imot Okabe, som var nummer 3 i Garmisch-Partenkirchen. Så ser du som han skjærer gjennom buen. Eller den svevkurven han har der, og det tyder vel på at han var litt tidlig ute med bevegelsen på det lange hoppet. Og hastighetene, de varierer enormt fra Kotins høye helt opp på 92 km i timen, og nå ned på 90,5 på den lette Okabe. Ja, det er synd å måtte si det. I 1994 altså, her fungerer overhovedet ikke noen ting når det gjelder hverken resultattavler eller monitorer som vi har. Nishikata, fjerde mann i det første rennet i Oberstdorf. Så har det gått litt tregere, men han hadde 123,5 meter i prøven i dag. Og får flyttestilling Nishikata, men ikke så langt som landsmannen Kasai. Og Nishikata 106,5 meter på Nishikata. Og vi skal ha en stilkarakter, og vi venter altså på de fire beste da. Sakala har hoppet meget godt her, men vi tror at Sakala ligger for langt bak til å kunne vinne på Buka. 89,2 poeng og 15. plass på Nishikata. Fjerdeplass altså i sammendraget, sjetteplass i første renn, så to fjerdeplasser. Og dette er et meget godt hopp av Sakala. Men han får mest uttelling, tror jeg, hos dommerne. Det blir ikke den helt store lengden. Lasse mener altså at han har mer å gå på i finaleomgangen, kom litt skjevt ut og tappte på det. Mener han kan hoppe lenger, sier han til vår mann Halvor Lea. 110 meter på Sakala, og inn på 11. plass med 99 poeng. 3 ganger 19 og 19,5 har vi fått opp her, og nå venter vi bare på Espen Bredesen, som har vært den desidert beste under trening. 130,5 meter, 124,5 i dag. Utgangen er bra på Espen, og det er langt! Det er langt over K-punkt på Espen igjen, og han tar ledelsen. Et fantastisk hopp av Espen Bredesen, med 90,9 kilometer på hoppet. Han gjør alt riktig igjen, Espen Bredesen. 19,5 er kommet opp av en dommer. 19,1. 123,5 meter. Han får 19 og 19,5. 123,8 poeng. Et fantastisk hopp. Og Espen står 4 meter fra oss, riktig nok på utersiden her. Og han er glad, men han er spent. For der oppe så er Goldberger og Weissfrog igjen. Han er altså 4,6 poeng foran Kasai på dine papirer, Jon. Vi sier at dette selvfølgelig er uoffisielt når ingenting fungerer på tavlene. Andy Goldberger hoppet seg til seier og Buka i fjor ved å vinne her. Et brakstopp igjen av Goldberger, men for kort. Han skal også ta inn 11,1 poeng på Espen. For å gå forbi sammendraget. Husk det, alle sammen. Det var langt, langt kortere enn Espens hopp. 108 meter. Han har slått med 15,5 meter. Går inn langt bak Lasse Ottesen også. Han får 19, 19, 18,5, 19 og 19. 95,4 poeng og 15. plass. Og i øyeblikket er det altså to mann det står mellom. I den tyske-østerriske hoppbukken 1994.
Det er Espen Bredesen fra Oppsal, og det er Jens Weisslog, som har ledertrøya i verdenscupen, og som kommer fra Oberwiesenthal i Tyskland. Skotter ned på sin trener, hest der på tribunen. I prøveomgangen i dag så var Espen 6,5 meter foran. Ja, uoffisielt så ligger altså Lasse Ottesen på en tredjeplass med 111,1 poeng. Etter Espen Bredesen og Kasai. Jekkele på fjerde, Tjekkon på femte, Kladnik på sjetteplass. Og vi har Jøkelsøy på en tolte. Glimrende norsk laginnsats altså, uansett hva som skjer med Jens Weisslog. Ingebrigtsen på en 20. og vi har Bøyen på en 22. Ja, og i fjor var bestemann her nummer 14. Det forteller jo litt om forandringene i norsk hoppsport på et år. Så venter Jens Weisslog, og så får han klar signal, og nå skal mye avgjøres. Så kommer Jens til flytestilling, og da går det langt på Jens. Men det var kortere enn Espen. Ja, husk på 3 meter skal være 5,4 poeng. Ja, dette blir så dramatisk og spennende som vi la opp til. 120 meter, 3,5 meter bak. Og da er det dommerne da. Var Telemark-nedslaget så bra? Han får 20 i stil av østerrikeren. Han får 20 i stil av tyskeren. 2 ganger 20 er kommet opp. Han tar inn på Espen på stilkarakterene. Får 119,5 poeng. Espen har tatt inn 4,3 av de 12,2. Det står igjen 7,9 som Espen må ta i annen omgang. Og dette er ut fra tallene til Jon Arvid Carlsen. Og det er selvfølgelig helt uoffisielt. Han får 20, han setter et trangt nedslag, men når Jens Weisslog får 20 her, du verden hvor mange som skulle hatt 20 tidligere i konkurransene her nede, hvis dommerne hadde fulgt det de skulle følge, nemlig den nye stilboka. Altså på tavla oppe i bakken så får han 3 ganger 20 og 2 ganger 19,5. Ja, og her får vi han ikke inn på noen liste, vi har han altså... Jon på annen plass med 119,5. Så uoffisielt så leder altså Espen med 123,8 poeng. Weisslog 119,5. Kasai på tredje 119,2. Så følger Lasse Ottesen på en fjerdeplass 111,1. Jekkele Tyskland deretter 108,4. Tjekkon 107,9 poeng. Og det jeg vil si før vi setter over til noe annet, er at Espen har tatt Jens Weisslog med 6,3 lengdepoeng i dette første hoppet, og så vidt jeg kan regne ut, så har Jens Weisslog tatt inn 2 poeng på stilen. Det betyr at differansen er 4,3, helt uoffisielt, og det betyr også at Jens Weisslog ligger 7,9 poeng foran Espen Bredesen, foran en finaleomgang her i Bischofshofen, som vi ikke har sett make til på mange, mange år. Og Jon, du har noe annet viktig å si. Over til Salba og utfor. Jeg har i vår entusiasme her nede sagt 1 eller 2 ganger at det ikke skal trekkes om det er ustøtt nedslag. Etter å ha lest regelboka skikkelig, så kan man trekke opp til et halvt poeng hvis man er ustøtt like etter nedslaget. Og så Espen da. Hopper på 123,5 meter. Så førte han 4,6 poeng foran Kasai etter første omgang. Ja, jeg vet ikke, er det mulig å trekke noe på det som man ikke, i forhold til Jens Weisslog? Var ulite grann ute og styrte med høyre hånd tidlig i svevet, så vi. Da skulle det tilfellet være 5 ganger 19. Det, 19,5, unnskyld. Det fikk han ikke. Og nå ser vi altså dette i sakte bevegelser, og dommerne har ikke den muligheten her i Bischofshofen. Kraftfullt var det i hvert fall, og alle tre hoppene var jo flotte her. I en omgang som begynte med at vi satt spørsmål ved ganske mange disposisjoner, men juryen, den valgte altså å kjøre videre, og det viste seg at det var riktig. Og det er altså en tetgruppe da, på tre hoppere, så
som har skilt seg ut. Og så kommer Lasse Ottesen like bak der, og Lasse ligger altså an til å gjøre sin beste innsats overhodet i hoppuka. Lasse som i fjor ble nummer 34 i denne bakken. Espen falt jo, og han ble nummer 60 i fjor. Og her ser vi at Roar Jøkelsøy på en 13. plass med 98,1 poeng med muligheter til å avansere. Og så har vi da på en 21. plass Tommy Ingebrigtsen og på en 23. plass Geir Atle Vøyen. Ja, så de i gang da her med prøve, første prøveåper. Jeg kan ikke skjønne at det skulle være så mye vind at de var nødt til å utsette noe særlig her. Nei, da, det jo slik her nede at det har veldig store vanskeligheter med å begynne når de har innstilt seg selv på å begynne. De sa jo 14-15, og nå har de begynt, og det jo ingen grunn til at de ikke nå skulle sette i gang denne finaleomgangen. Ser vi da Robert Meglic fra Slovenia, start nummer 13 og førstemann altså, nummer 35 som vi ser under Slovenia der etter første omgang. Og da vi i gang med finalomgangen med lenge tilløp. La oss ikke håpe at de har nå vært for optimistiske når det gjelder farten, at det blir hoppet for langt her. Det kan jo bli litt ujevne forhold med denne vinden. Men det vi kan si at vi står foran en av de mest spennende og mest dramatiske avslutninger i hoppukas historie. Krysser som alltid, og får vel 90 meter. Han slår av fra første hoppet sitt, Meglic. meter nå på sloveneren. Så skal vi se om tavla i bakken er bedre i denne annonsen. Ja, det fungerer ikke tavla nå heller. Vi får håpe at vi har noen kunnskaper igjen, slik at vi kan lære å regne uoffisielt mot slutten hvis dette fortsetter. Ja, 85,7 poeng står det. Jeg vet ikke om det kan være riktig. Totalt etter to opp. Nei, det kan ikke være riktig, Jon. Det kan ikke være riktig med 60-80 i første omgang, så ikke det riktig. Det må være over 100. Det jo ikke mer enn 4 meter som 7,2 poeng mindre i andre omgangen, og da kan det ikke være under 100. Det må være opp mot 115 totalt. Neste mann Jiří Parma fra Tjekkia. Det var 30 hopper over 100 meter i første omgang. Ser at flaggene på venstre side av unnarennet løfter seg ganske kraftig. Parma har fødselsdag i morgen og blir stående veldig bakpå. 31 år i morgen, en av veteranene i dette sirkuset her. Ja, nå sier også speaker, som du kanskje hører, at det vanskelig forhold. Han legger på 5 meter til 105. Og får rundt 18 i stilkarakterer. 160,5 poeng totalt på Parma. Så Petek, nummer 33 etter første omgang. Han hadde et halvt poeng til gode på den tjekkiske hopper. De står det veldig bak på side. Og lengden vel kanskje oppimot 100 meter på Petek. Da betyr det i hvert fall at han har økt litt. Ja, 101 meter nå.
og får totalt 154,8 poeng, og det er andre plass. Janne Veitenen fra Finland. Nummer 32 etter første omgang. Sammen med Økelsøy og Bredesen har han tatt poeng i hvert eneste verdenscuprenn denne sesongen. Det er de tre eneste som har greid det til nå. Blir altså litt mer venting oppe på toppen der nå da. De venter på signal fra trenerne. Ennå har han ikke fått grønt lys heller. Det kan jo bli en lang finaleomgang. Vær beredt på det. Og det blåser nå litt inn i bakken fra, ja det blir vel fra sør. Det skal være sterk rent psykisk for å mestre denne situasjonen. På hoppet er det altså ikke mye bevegelse omtrent som det var i perioder, og da kommer også Veitsen. Ja, det er oppe mot K-punkt. Spørsmålet vi stiller da er jo om Veten er så god, eller om juryen har gjort en feil avgjørelse og satt for god fart. 115 og en halv meter. Og Veten får 3 ganger 17,5 og 2 ganger 17. 178,8 poeng. Johan Rasmussen venter vi på da, 31. mann etter første omgang. Ja, det er vel bedre enn 105 meter, og da øker han med mange fra første omgang også han. Parma ligger altså på annen plass med 160,5 poeng. 108 meter på svensken. Økning på 10 meter. Går inn på annen plass med 169,8 poeng. Ted Langlois fra USA. Trettiende mann etter første omgang. Finnveten leder altså. 178,8 poeng foran Rasmussen, Sverige 169,8 og Parma 160,5. Første nordmann vi skal vente på er Geir Atle Wøien. Som var nummer 23 etter første omgang. Ute og styre litt, men amerikaner tilfredsstiller lengden også han. Hadde 100,5 meter i første omgang. 104,5 meter. Fra 17,5 til 18,5, nå virker endelig tavla her i bakken. Inn på tredjeplass med 166,5 poeng. Didier Molard fra Frankrike tar seg ut på bommen etter hvert. Han var 15. mann i Garmisch-Partenkirchen. Han presterte altså den fremragende prestasjonen og blir nummer 3 her i fjor. Noe han jo senere fulgte opp i Kollen ved å ta plassen etter Espen Bredesen og bli nummer 2. Hopp som kan sammenlignes med det som vi fikk av
av den unge finnen. Hastigheten på under 92 km i timen. 114 meter, ja. En meter, halvannen meter bak finnen. Men tar ledelsen med 180,4 poeng. Nå er det litt uoverensstemmelse mellom tavla i bakken og en skjerm vi har her. 180,9 er all meter skjermen vi har. Her har vi da dommerne, som altså kommer fra Østerrike, Sverige, Frankrike, Tyskland og Østerrike. Saito fra Japan er med her for første gang i hoppuka. Dette er vel kanskje det beste hoppet til Saito i årets hoppuke. For det kan jeg si, når han ligger bare på 27. plass, aldri vært blant de 15 beste i noe enkeltrenn. 113,5 meter. Og tar ledelsen da med 180. Nei, nå er det uoverensstemmelse mellom tavla der og vår skjerm igjen. 179,7 foran her. Jeg blir nødt til å holde meg til vår tavle, holdt jeg på å si. 179,7. Sveitseren med 27 etter første omgang. Ja, måtte trekke seg litt mot slutten der. En indikasjon på at bevegelsen begynte noe tidlig på hoppet. Ja, legger på 7 meter. 108,5. Går inn på fjerdeplass med 172,5 poeng. Så skal vi ha 15-åringen da fra Frankrike. Desim. Nicolas Desim. Ja, der har vi han oppimot det beste han har gjort på trening her nede. Oppimot det kritiske punkt. Det var mellom 115 og 120 meter. Og vil da ta ledelsen, franskmannen. 118 meter. Og det er etter 2x19,5 stommerne og 3x19. Og får da 195 poeng og ledelse. Og så kommer finnen Ari Pekka Nikola. Han har 6 tideler til gode på franskmannen. Ja, Nikola. Langt ned i bakken. Omleggningen til Vestil har tatt tid. Begynner å fungere nå for finnen. 115 meter på Nikola. Går han vel inn på en annen plass med 188,7 poeng. 19 og 18,5 er poengene. Også Andreas Beck, som har potensial til å hoppe ned mot 120 meter under gunstige forhold. 17 år gammel, har vunnet et renn i den såkalte Intercontinental-cupen tidligere i år. Ja, han viste dette jeg nevnte. Det går over 115 meter for Beck. Det var ikke et 100% vellykket hopp. ...113,5 meter for Beck. Stilkarakterer på 3x18, 19,5. Inn på tredjeplass med 185,2 poeng. Så er spørsmålet da hva Geir Atle Vøyen fra Trøgstad kan greie. 23. plass etter første omgang, 104 meter. Tror han under disse forholdene kan komme ned mot 115 meter i et helt øyeblikk? Fin flytestilling er det på Vøyen, og det er bra. Det er en del å trekke for avslutningen, men han gjør en fin konkurranse, Vøyen. En 8. plass har han altså tidligere i år.
113,5, samme som Beck. Og han får 18,5, 17,5, 17,5, 18 og 18. Går inn på tredjeplass med 186,5 poeng. Geir Sigmund mellom nordmennene. Og på neste startnummer kommer Tom Ingebrigtsen. Og det er kuren. Og Vøyen utenfor vinduet her, så glad og så fornøyd. Etter endelig å ha fått gjennomført en konkurranse i årets oppuke. 99 meter bare på Sigmund. Som vel regnes for nok så sikker på det tyske OL-laget. Ja, og stilkarakterer på 17,5 og 18. 11. plass med 162,2 poeng. Og Tom Ingebrigtsen speider etter Trond Gjøran Pedersen. Et utrolig hoppertalent, Tom Ingebrigtsen. Venter med å gå ut på bommen. De forholdene er bedre. Der er han. Og klar til å kopiere det han gjorde i går. Hopp over 120 meter. Han har fått grønt lys, og her kommer han. Litt skjev er han. Men det blir vel litt for kort til å hevde seg langt oppe. Han får 110 meter. 17. Og dommer E gir 16,5. Da går han inn på femteplass med 181,3 poeng. Så får vi Nishikata. Og det betyr altså at vi har kommet til den gruppen med de 20 beste fra første omgang. Og for nye seere så er det Espen Bredesen som leder foran Katai Weissmann og Ottesen. Ja, han faller fort ned. Det var noe som tydet på i den svevkurven at han skulle gå enda lenger. Men det er 15-åringen Desim fra Frankrike som altså leder her i finaleomgangen. 118 meter og 195 poeng. 109 meter nå på Nishikata. Med en overraskende lav hastighet på hoppet. 90,9. 181,9 poeng og femteplass. Vladislav Dluhos fra Tjekkia, 19. mann etter første omgang. Roar Jøkelsøy var nummer 13, så det er jo ikke så lenge før vi får hopperen fra Årestad. Bøyen ligger på tredje, Ingebrigtsen på sjette plass nå. Og så var det en som falt ned på kuren og er ute av toppstriden her. Og det var Vladislav Dluhos fra Tjekkia. Kan virke nå som vi er inne i en periode igjen med litt vanskeligere forhold. Med litt vind bakfra. 78,5 meter bare. Inn på 18. plass med 123,1 poeng. Så er det Stefan Horngacher fra Østerrike som tar seg ut her. Og skal forsøke å tukte franskmannen som leder. Mye mindre bevegelse i flaggene på venstre side, eller på høyre side, sett i fortsetningen av unnærende. Vi kan ikke se vindmåleren her fra vi sitter, så vi er avhengig av bildet av den. Nei, han vil ikke true de aller, aller beste. Så husker vi det norske poengsummen, 186,5, 181,3. 107,5 meter, det samme som i første omgang. Går inn på en femteplass med 184 poeng. Han er foran Ingebrigtsen, men bak Vøyen. Så er det Okabes tur, som var nummer 5 i det første rennet, og 3 i Garmisch. Men som ikke fikk til første hoppet her i dag.
Fünfter war in Oberstdorf, dritter in Partenkirchen. Ja, dette er så bra at det er snakk om en førsteplass for japaneren Okabe som sto igjennom på Lillehammer i fjor. Kan vel trekkes en del for nedslagene. 114,5, det helt riktig Jon, han trekkes mye for han får 2 ganger 17 og 3 ganger 17,5. Men tar ledelsen med 195,5 poeng, det er et halvt poeng foran Desim. Og publikum venter da på Andreas Goldberger som ligger på tredjeplass i sammendraget etter 3 renn, vant jo Innsbruck tredjeplass i det første rennet og femteplass i nyttårsopprennet i Garmisch. En fin flytestilling er det med en gang, og dette er Goldberger slik østerrikerne vil se ham, over 120 meter. Og vil avansere kolossalt. Og vil vel også kanskje holde tredjeplassen sin i sammendraget. Han får 3 ganger 19,5. Han får 19, og han får lengden, Jon. 121,5 meter. Og tar ledelsen med 216,6. Det jeg skulle si var at femte dommer også gir 19,5. Andy Goldberger, som jo i verdenscupen ligger 5 poeng foran Bredesen. Og så Kristoff Dufner, 15. mann etter første omgang. Kristoff Dufner, Deutschland. Vipp på skiene, og ikke langt nok. Faller tilbake, og vi kan vel minne om Vøyen, 186,5 poeng. Og lengden på Dufner, ja, 102 meter bare, og lave stilkarakterer. 3 ganger 17, 2 ganger 16,5. Går inn på 13. plass med 175,2 poeng. Så skal vi ha 2 nordiske representanter. Først Aunen fra Finland, så Jøkelsøy fra Uktal. Avånen fikk jo ødelagt hoppuka si, sammenlagt med fallet i Garmisch. Ja, han er så desidert på vei tilbake. Denne finnen som vant verdenscuprenn i Engelberg før hoppuka. 109,5 meter. Og han får 19, 18,5, 19,5 og 18,5. Fjerdeplass med 194,3 poeng. Så er vi igjen, og det har vi sagt mange ganger, spent på hva konkurransemannen, 17-åringen fra Orkdal i Sør-Trøndelag, kan mestre. Ligger altså på 11. plass i hoppuka. 10. plassen i Garmisch, unnskyld, Innsbruck er det beste han har gjort her nede. Og Bøyen ligger nå på en 6. plass, Ingebrigtsen på en 10. Nei, det blir nok for kort, tror jeg. Jeg tror det skal bli vanskelig å forsvare den 13. plassen han har etter første omgang. 109,5 meter, det blir i annen omgang til 104 meter for Jøkelsøy nå. Men 18,5, 19, 18, 18,5 og 19 er karakterene. Går inn på 7. plass med 185,3. Ja, da vil han altså være blant de 20 beste. Sakala fra Tsjekkia. Noe skuffende det med bare 110 meter i prøveomgangen. Han har jo hele tiden vært blant de beste under trening i denne noe spesielle bakken i Bischofshofen med dette lange hoppet. Nei da, det er jo langt oppe i bakken. Han slår vel av bortimot 10 meter, Sakala. Og vi husker jo at Sakala har en fin fjerdeplass etter 3 renn. Han kan være truet her i sammendraget, og være truet denne viktige fjerdeplassen, som jo også gir 10 000 Deutsche Mark i premie. For 107,5 poeng, inn på 5. plass med 192,5. Jani Soininen fra Finland.
nummer 17 i Garmisch. Hans beste enkeltprestasjon til nå i årets hoppuke. Rundt 105-6 meter på finnen. Han hadde mye bedre fart enn i første omgang. Så det har ikke blitt bløtere i spor altså. Det må være vinden som er årsak til at det er litt uregelmessig her nå med lengder. 104 meter for Soininen. Og 7. plass med 186,9 poeng. Det var så vidt foran bøyen der. Skop igjen fra Polen har jo gjort en fantastisk innsats i første omgang i dag. Han var nummer 50 i Oberstdorf, og det er den eneste plasseringen han har før dagens renn. Bøyen er nå på 8. Jøkelsøy på 9. Ingebrigtsen på 13. Her slår også polakken av veldig, veldig mange meter. Så må de bremse opp her, ellers så bærer helt ned i gamle byen her. Det er på alt det postet, 101 meter på skop igjen. Og stilkarakterene forteller om at dommerne mente at det skulle ligge rundt 18 og 17,5. 181,2 poeng og 14. plass. Det er bak Ingebrigtsen med en tidel. Og Heinz Kottin fra Østerrike var bestemann av hjemmefavorittene etter første omgang. Han hadde for eksempel 9,8,7 poeng til gode på Goldberger som leder etter første hoppet på 112 meter. Goldberger leder altså klart med 216,6 poeng, 121,5 meter. Og Kottin av de bedre i denne gruppa her. Men han kan vel ikke tukte sin landsmann. Nei, det var mange meter bak på lengden. 109 meter for Kottin. Ja, 12,5 meter, det er jo alt for mange lengdepoeng. Han får 19,5, 19, 18,5, 18,5 og 19. Går inn på andreplass med 200,8 poeng. Så er det altså Dieter Thoma da, tidligere hoppukevinner, satt noe tilbake, som vi har sagt, foran denne sesongen på grunn av skade. Og så har han, i likhet med de fleste tyskerne, hatt sine vanskeligheter med overgangen til Vestil. Goldberger leder altså fra en 16. plass, nå i ledelse 216,6, Kottin 200,8 og KB Japan 195,5, Desim Frankrike 195 blank. Og beste nordmann nå, Geir Atle Bøyen på en 9. Jøkelsøy på 10. Ingebrigtsen på 14. Det skal utover vinteren bli interessant, også fra et norsk synspunkt, å se hvem som kommer med på OL-laget. Det blir vel 5 norske hoppere. Jøkelsøy, Ottesen og Bredesen synes vel før dagens venn klare. Toma, klatringmaskine og for kort. Det forteller om Goldberger. Han har gjort et fantastisk antopp. Det kan vi allerede si nå. Og vi kan vel også si at forholdene var bedre da de første hoppet enn de er akkurat nå. 102 meter på Dieter Toma. Ja, da går han vel så vidt inn foran bøyen da. Ja, han går inn på en 8. plass med 187,7 poeng. Hastigheten til de fleste hopperne er altså høyere enn i første omgang. Det må være bakvind eller eventuelt mangel på oppdrift som gjør at vi ikke får de samme lengdene etter at man har gått opp 1 meter på farten der oppe i tilløpet. Kladnik skal forsøke å forsvare den fine plassen. Oi, oi, oi. Rundt 90 meter. Da kan man vel si at at de beste får de samme forholdene her på slutten. 91,5 for Kladnik.
kommer da inn på en 23. plass med 167,8. 23,3 poeng har Bredesen til gode på Goldberger før dagens renn, har det klart, og Goldberger har altså fått 216,6. Det betyr at Bredesen i hvert fall må ha 193,3 for å slå Goldberger, bare så det klart her. Tjekkon er jo i ferd med å gjennomføre en meget jevn og fin hoppuke. Har ikke vært over nummer 10 i noen av de tre første rennene. Ja, da det rister seg, og Skamann kan hoppe langt. Og han skal vel utfordre Goldberger skikkelig her med dette hoppet. Roberto Tjekkon slo igjennom i hoppuka for 5 år siden. Roberto Tjekkon, 117 meter på Tjekkon. 17,5, 19, 19, 17,5, 18,5, ujevn dømming. Har ledelsen med 217 og et halvt poeng. 9 tideler foran Goldberger. Og vi har igjen 5 hoppere i dagens konkurranse i Bischofshofen. Avslutningen i hoppuka. Og blant dem er det 2 nordmenn. Og Hans-Jørge Jekle fra Tyskland sitter her. Har vært kanskje den jevneste tysker under trening og det som har skjedd her i dag. Fra Sjøtfall, 22 år gammel. Ja, minner vel kanskje litt om hoppingen til Lasse Ostøsen. Litt avventende over kuren. ...109,5 meter på jeklen nå bare. 17,5, 18,5, 17, 17,5 og 17,5 leser fra dommer A, som vi alltid gjør. Går inn på tredjeplass med 202 poeng. Og da skulle det være så interessant og morsomt, mine damer og herrer, å få Lasse Ottesen helt der oppe. Ligger altså på fjerdeplass etter første omgang. Et veldig godt hoppvalg av Lasse på 117 meter. Og Tjekkon leder med 117 meter i annen omgang, 217,5 poeng. Goldberger Østerrike 121,5 meter, 216,6. Og Jekle som nettopp hoppet 109,5 meter, 202 poeng. Bøyen ligger nå på 12. Jøkelsøy på 13. Ingebrigtsen på 17. Ja, nå ser jeg flaggene i unnarennet beveger seg en del, og her ser vi også vindmåleren. 106,4 må han hoppe til. Jeg tror han må hoppe til rundt 113-14 meter for å ta ledelsen. Ja, ikke fått grønt lys. Lasse Ottesen fra Aurskog Finstadbru. 10. plass i det første rennet, 6. plass i Garmisch-Partenkirchen, 51. plass i Innsbruck. Og nå skal det altså avgjøres hvor langt oppe på lista Lasse kommer i dag. Han var altså nummer 4 på plassen bak Myrbakken i Engelberg. Han hadde en 5. plass i Predazzo. Han var nummer 8 i Planitza i den store bakken. Og da har jeg ikke glemt 6. plassen han fikk i Garmisch-Partenkirchen første nyttårsdag. Fortsatt har han ikke fått grønt lys. Lasse Ottesen. Og så trekker han seg tilbake igjen. Dette går på konsentrasjonen løs. Hoppet altså 117 meter i første omgang, Lasse. 111,1 poeng. Hadde 116,5 i prøveomgangen i dag, så han har vært jevn. Og nå virker det som starteren der oppe
har fått et eller annet på øret som forteller at Lasse Ottesen er klar. Han er misfornøyd med det han hører og de beskjedene han får. Det kan vi se på hans reaksjoner. Fire hopper igjen altså, og der lyser det grønt. Og da kommer Lasse Ottesen som den fjerde siste i dagens renn. Så skal han begynne å runde, men er dette bra nok, Lasse? Nei. Jeg tror ikke dette er bra nok til å gå opp og ta ledelsen. 217,7 er det beste altså. Eller var det 17,5, Jon? 17,5 har jeg på check-on. 104 meter for Ottesen. Slår av 13 meter på 17,5, 19, 18, 18,5 og 18. Inn på femteplass med 196,8 poeng. Og da tyder vel på at han blir nummer 8 i dag. For nå kan mye av hoppuka avgjøres. Jens Weisflog trekker seg ut der. Han har 23,3 poeng til gode. På Goldberger, jeg sa vist i farten i stad at det var forholdet mellom Bredesen og Goldberger som var 23,3, det er 11,1, unnskyld det. Jens Weisflog skal han vinne hoppuka for fjerde gang og vinne sin andre seier i Bischofshoppen. Og så drar han godt på her. Og det er langt, det er oppi mot 120 meter. I hvert fall over 115, tror jeg. Og han får applaus. Hva gir dommerne? Det er 2.19-tall oppe. Og så gir dommer A, som er østerrikeren, 20. Ja, så er det 19 og 19,5. 113,5 meter. Får altså da 224,8 poeng. Og det betyr, så vil jeg kan forstå, at Espen må hoppe til 212,6. Det skal vi komme tilbake til, for nå får vi høre at Lasse Ottesen er diska. Lasse Ottesen er disket angivelig, for han brukte for lang tid på toppen, er vår beskjed inn i boksen nå. Men han fikk jo ikke grønt lys. Det lyste rødt altså, han fikk ikke grønt. Ja, vi går altså videre med Kasai. Er vi enige, Jon, om at det er 224,8? Så trekker vi fra 12,2. Så har vi 212,6 på japaneren. Ja, han vil ta ledelsen, japaneren. Og Japan kan altså komme til å vinne sin første seier her. Det blir Japan eller Norge. 19,5, 19, 19, 19,5, 19. 117,5 meter. 232,2. Og det er en klar ledelse. Jens Weisflog vinner ikke i Bischofshoppen og utligner ikke i Bjørn Wirkolas rekord. Nå er vi kommet til den store finale, grand finale på hoppuka, hvor Espen Bredesen kan vinne i Bischofshoppen og vinne sammenlagt, jeg sier kan. Og da blir han i tilfelle den 12. mann som vinner avslutningsrennet og vinner sammenlagt. Han hadde altså 4,6 poeng å gå på vis-à-vis Kasai etter første omgang. Og det som jo interesserer igjen i sammendraget er de 12,2 poengene han har til gode på Jens Weisflog. Så er han ute og styrer, og så går det. Ja! Ja, ja, ja! Jeg tror vi har vunnet både Bischofshoppen og hoppuka, Jon. Det måtte da være over 120 meter. Han får 5 ganger 19,5. 121,5 meter. 245 poeng! Og Espen har vunnet her, fantastisk! 245 poeng! Han har vunnet her! Han har vunnet i hoppuka! Dette Norbas har vunnet! Kjempemorsomt! Kan vi få av en gang? Vi skal få intervjuet senere i dag. Et fantastisk hopp!
fem ganger 19,5. Og de andre norske hoppgutta hopper over gjerdet her. Og inn, vi ser repetisjonen av dette fantastiske hoppet. Fem ganger 19,5. Se her, 121,5 meter. Og han er slått Weissflog med 20,2 poeng. Og det var snakk om 12,2. Han har vunnet, og vi ser på uttrykket til Weissflog hva som har skjedd. Ja, dette er det største jeg opplevde i boksen, Jon. Det er vel like greit å gjøre det skikkelig. Vi prøver å få han inn i boksen. Det er en million fotografer, fjernsynsfolk, fisfolk, Espen Bredesen. Det kommer et intervju hvor det ser Bredesen etterpå. Det greier vi ikke forløpig. 5 ganger 19,5. Rettferdigheten skjedde altså, fylldes her, og Espen Bredesen har vunnet. Her har vi Espen Bredesen fra Oppsal. Bør ikke engang å minne om det som skjedde i fjor. Det store vendepunktet kom jo i Norgesmesterskapet i Odnes i Storbakke. Og pressesjefen for hele hoppuka, Klaus, står utenfor her. Og en suveren seier også i dag, Jon. Ja, da. Det er snakk om 12,8 poeng på Kasai, som også i år tar annenplassen. Weissflog kommer på pallen for annen gang på tredjeplass, og Ottesen står på åttendeplass. Men Halvor Lea har vært ute og fått høre fra sist at han er diskvalifisert. Gjøkelsøy da nummer 17. Bøyen nummer 16 ser vi. Og så har vi nummer 17 og nummer 16. Og så har vi da Ingebrigtsen på en 21. plass. Men det kan jo forandres hvis Ottesen blir borte. Olaf B. Bjørnstad, Toralf Engan, Torge Brandtzæg, Bjørn Wirkola 3 ganger. Og Ingolf Mork har tidligere vunnet hoppuka. Og det er andre gang at en nordmann vinner i Bischofshofen og i hoppuka. Samme år, Bjørn Wirkola greide det i 67. Espen Bredesen greide det i 94, inngangen til OL-året. Som jeg sa, når man først skal vinne, så kan man gjøre det skikkelig. 245 poeng på Espen Bredesen. 232,2 poeng på Kasai. Og Weissflog er tredje, 224,8. Og så er vi heldige nå, så klarer vi å få han inn i boksen. Halvor Lea er her nede for å lage intervjuer senere. Og Espen Bredesen kommer løpende opp her. Vi sitter 4 meter unna han, men så må han løpe forbi, som jeg sa, minst 2 millioner fotografer. Så skal vi se om han klarer å få han med inn her. Og her kommer han. Her kommer han, og få på deg, Espen, og gratulerer på vegne av hele Norge. Jeg har aldri hatt det så morsomt, aldri opplevd det som konkurranse, Espen. Hva sier du selv? Nei, det var helt så jævlig rått, altså. Det var dødskilt. Ja. Presset var der igjen, Espen. Men se her, 121 meter. Du slo Weissflog med 8. Du måtte slå han 8 meter. Du måtte slå han med 7,4 poeng. Og du tok det jo bare på meterne. For helt ærlig så hørte jeg ikke hvor langt han hoppet på toppen. Jeg skjønte at det ikke var så jævlig langt, men... Men når jeg så kom sjøren ned på setet, så var jeg pelmet hjelmen i bakken, og da skjønte jeg at det var et eller annet gærent på hans veien i hvert fall. Så det var bra for meg. Ja, bra. Du var altså lengst i begge, Espen, 123,5, 121,5. Vi satt her i boksen, vi så varierende hopping. Var det vanskelig forhold? Var det den store ener igjen som viste deg frem i dag? Nei, jeg vet ikke hvordan forholdet var i dag, eller i hvert fall ikke annen gang, for det følte jeg ikke ordentlig med. Jeg vet at folk brukte dødslang tid på toppen for å prøve å sinke. Jeg tror nok det var dårlig vind, men jeg tenkte, ok, det får gå sånn som det går, og så får du bare banke til. Her i Bischofshofen så har du jo vært suveren hele tiden. Jeg nevner 130,5 meter. Jeg nevner prøveomgangen i dag, og best i begge omgangene. Ja, jeg synes det er ganske greit. Jeg liker det der. 16. plass i fjor, vi skal ikke minne om det, Espen. Og jeg sa før du kom inn at det var på... Oddnes i Storbakke, det store omslaget kom, da slo du vel Myrbakken med 18 poeng. Ja, jeg er ikke helt enig. Jeg synes det store omslaget kom til Kulm, men... Da er vi uenige der, Espen. Ja, jeg orker ikke å tenke så langt tilbake akkurat nå. Men etter det så har du jo vært stabil hele tiden, og det er uvanlig internasjonal hoppsport når du ser stadig vekk at den ene og andre skjærer igjennom. Ja, det gjelder å trene og holde tråden hele veien, og det har gått bra hele sommer og klart å holde unna det... presset som har vært rundt omkring. Jeg har fått gjort det jeg skal gjøre, så det har gått bra. Og nå drar du til Morhav og tar ledelsen også i verdenscupen. Og jeg må jo spørre deg, du sa til meg i Garmisch, det å vinne Garmisch, det var stort, det gikk opp for deg etterpå. Det var kanskje like stort som VM i Falun. Hvordan ser du på hoppuka? Jeg sier jo
Diego Espen, uten at jeg skal påvirke deg. Dette det største på mange, mange år i norsk hoppsport, og da tar jeg med seieren din, og jeg tar med Per seier. Ja. Nei, dette her skjønner jeg ikke. Nå føler jeg seg bare vunnet renn. Vi får se senere, da går det sikkert opp med hva som er... Hva har jeg gjort for noe? Vi får vente og se. Og her ute står foreldrene dine, og det er vel ekstra morsomt du at de er til stede og får oppleve dette. Ja, det er sikkert gøy for dem. Det er gøy for meg også. Har du mer å si til det norske folk, Espen? Senere skal vi jo se deg både i Dagsrevyen og i vår sending. Men nå har du sjansen. Nei, jeg har ikke så mye å si. Jeg må takke hele laget. De som har hjulpet meg rundt, hele støtteapparatet. De har hjulpet meg utrolig. Jeg må takke alle sammen og alle som har hjulpet meg hjemme i støtteapparatet rundt. Det er de som har en del av fortjenesten dette her. Og nå er det vel en måned igjen til Lillehammer. Det er ingen tvil om at du greier dette presset. Det har du vist i Garmisch. Det har du vist her. Nei, jeg er alene på toppen i andre gang, så er vel ikke det farligste å være på. Men vi får se. Det vet aldri hvordan det går der. På vegne av Jon Herve Karlsen, Halvor Lea og meg selv og hele Norge hjemme, så må jeg få gratulere deg igjen. Jeg er nesten rørt her inne i boksen, Espen. Dette var stort. Det er det største vi har opplevd her. Herre Karlsen, hei. Og nå skal du ut for å ta imot, og det må vi ikke glemme, Jon. Han skal ta imot 50 000 tyske mark for seieren. Han skal ta imot 10 000 sveitserfrank for seieren her. Så det er jo snakk om 100 000. Han også vinner, og vinner fortjent. Den sjette verdenscupseieren. Trond-Göran Pedersen kommer her og er like glad. Sjette verdenscupseieren. Tredje seieren i årets sesong, andre i hoppuka, og for 11. gang, altså unnskyld, for 12. gang, så har det skjedd at en og samme mann i siste renn har avgjort det her, med seier og seier i hoppuka. Og Jon, du vil vel si noe du også, når du ser de scenene utenfor her, ja, det er helt utrolig vi skulle hatt bilde på det. Espen. Det er hyggelig å se resultatlista sammenlagt. Espen klemmer sine foreldre, han klemmer Trond-Göran Pedersen, han klemmer alle som er. Selvfølgelig, vi ser at ja, nå er Lasse forsvunnet her. Og Jøkesøy er nummer 10, det er jo også en fremragende prestasjon. Vi skal ikke glemme den i den store gleden over eneren. Vi har også et meget godt lag, og vi gleder oss utover vinteren. Mor her var altså neste jobb, og det er vel ikke sammenheng i det vi sier nå, Jon, men det får vi skrive på kontoen, at vi er rørt, og jeg har vært her nå i 22 år, jeg, Jon, og jeg har ikke opplevd maken på 22 år. Dette som skjer med eneren i norsk hoppsport og i den internasjonale verdenseliten. Og Trond-Göran Pedersen, dine superlativer til Espen Bredesen i dag, det blir jo å kjøre plata på nytt. Det var fantastisk. En fantastisk konkurranse. Det var jo litt sånn en vekslandes for litt lotteri her på slutt, men han taklet den situasjonen og gjorde to flotte skihopp. Litt mer om Espen Bredesen. Jeg kan ikke gi meg med han best i begge omganger mot verdenstoppen. Som, skal vi si, litt uforskammet gjorde hva de kunne for at en mellom-europeer skulle vinne. Det får vi glemme nå, men der må de ta et oppgjør med resten av hoppverden, for sånn går det ikke an å holde på. Vi må være kjempefornøyde med det som har skjedd, og også de andre gjorde en flott innsats. Lasse var nær ved å komme på pallen. Jeg har tippet han på pallen i dag, og det var ikke langt unna. Litt grann heldigere. Vi forstår ikke hvorfor han ikke ga en grønt lys. Nei, det er jo sagt at han er diskvalifisert her, det får vi verifisere etterpå. Men igjen, sjef Trond-Göran Pedersen på vegne av, jeg får si, Jon Herve Karlsen og meg og hele Norge, gratulerer med Espen, de andre på laget, og takk for en fantastisk underholdning her i hoppuka. Jeg vet at dette kommer til å fortsette utover vinteren, og vi gleder oss allerede til Morhaug og til det som skal skje i Norgesmesterskapet på Lillehammer. Takk skal du ha, Trond-Göran, og hils gutta for mye. Takk skal du ha, Kjell. Ja. Da skal vi etter hvert begynne å gi oss her, Jon, og det er jo de som vil se på alpint hjemme, men dere får unnskylde oss at vi går opp i fistel, for dette trodde ærlig talt ikke jeg at jeg skulle få oppleve, i hvert fall ikke etter fjorårssesongen, hvor bestemann var nummer 21 i sammendraget. Ja, dette som jeg altså har sagt om Lasse Ottesen da, at han, vi hørte rykter om at han var disket, men han har stått på alle lister og i så fall gått inn på en åttendeplass. Trond-Göran Pedersen visste ingenting, og som vi også sa i vår kommentar, han fikk jo ikke grønt lys, og jeg skjønner ikke at han da kan diskes når han ikke setter ut for. Ja, Jon, da håper jeg publikum hjemme har hatt en hyggelig ettermiddagstund fra hopp, og du skal introdusere alpint. Det skal jeg, for nå skal dere hjemme i Norge få se resten av alpinrennet fra Saldak med kommentatorer fra Lars Lystad og Bjarne Li, det vi ser denne mannen gå opp og vinne i Bischofshofen
å vinne hoppuka 19, 93, 94 sammenlagt.